President, jeg vil takke Kommunal- og forvaltningskomiteen for denne initiativdebatten. Det er viktig at vi på tvers av både komiteer og partier jobber for å fremme et anstendig arbeidsliv og bekjempe sosial dumping. I bygge- og anleggsbransjen har det dessverre vært flere eksempler på at lover og regler ikke er fulgt, og med det resultatet at man har sett både svart arbeid og underbetalte arbeidere. Noen ganger er det også vanskelig å vite hvem som er ansvarlig når noe går galt, fordi næringen ofte opererer med flere underleverandører og dertil uryddige ansvarslinjer. Min lokalavis, Asker og Bærum Budstikke, har over tid laget flere reportasjer om en ung mann som fikk livet sitt ødelagt da han jobbet med rivearbeid på et boligprosjekt. 21-åringen Ramunas fra Litauen ble ufør etter å ha blitt involvert i en arbeidsulykke i en heissjakt. Lønnen hans var 19 kroner timen. Det viste seg at Ramunas arbeidsgiver opererte med 2 kontrakter. Ifølge den norske kontrakten hadde Litauen 163 kroner timer, men den virkelige timebetalingen var bare en brøkdel. Da ulykken inntraff, kom det frem at han heller ikke var forsikret. Erstatningssaken har gått frem og tilbake, og hvem som har ansvar, har vært vanskelig å finne ut av. Arbeidslivskriminalitet og sosial dumping er alvorlig og må bekjempes, fordi den utnytter arbeidstakere som Ramunas, og fordi den truer velferdsstaten. Regjeringen tar dette på største alvor og har i samarbeid med partene i arbeidslivet utarbeidet en strategi mot arbeidslivskriminalitet som har fått veldig mange positive tilbakemeldinger. Samarbeidet mellom myndighetene og partene i arbeidslivet er viktig for å sikre seriøse arbeidsforhold og et anstendig arbeidsliv. Det er heldigvis tverrpolitisk enighet i denne salen om at vi vil de useriøse bedriftene til livs. Useriøse aktører utfordrer og ødelegger for den seriøse og lovligere delen av arbeidslivet. Det truer den norske modellen både ved bortfall av skatteinntekter og ved at den rokker ved en så grunnleggende verdi i arbeidslivet som det tillit er. Byggenæringen har selv tatt tak i dette med at det må bli enklere å være seriøs i byggenæringen og kommet med en rekke forslag som vi har fått høre at regjeringen vurderer og utreder. Det som også er viktig å si er at det er viktig å ikke utsette seriøse aktører for nye krav og plikter gjennom økt lovgivning hvis det ikke treffer der hvor det er behov for oppstramming. Tiltakene må være målrettet slik at de rammer dem som vi ønsker vekk. Treparts bransjeprogrammet har vært viktig i arbeidet mot useriøsitet. I 2012 startet et treparts bransjeprogram i renholdsbransjen, og fra 2014 er det også bransjeprogrammer i utelivsbransjen og i transportbransjen. Regjeringen jobber målrettet for å få bukt med arbeidslivskriminalitet og sosial dumping. Det er nødvendig med en bred mobilisering i hele arbeidslivet, og et viktig tiltak er å styrke samarbeidet mellom de offentlige kontrolletatene. Det er fulgt opp med felles tiltak og et tettere samarbeid mellom politiet, skatteetaten og Arbeidstilsynet. Denne regjeringen har bevilget midler til bedre koordinering og samlokaliserte enheter for å bekjempe arbeidslivskriminalitet. I 2015 ble det etablert enheter i byene Bergen, Stavanger og Oslo. I forrige uke ble et nytt senter åpnet i Trondheim. På disse sentrene så jobber medarbeidere fra Arbeidstilsynet, NAV, politiet og skatteetaten sammen om å gjennomføre tilsyn, felles veiledning og kontroll mot utvalgte bransjer. Tilbakemeldingen er at dette er tiltak som virker. Skal vi lykkes, må arbeidet mot sosial dumping og arbeidslivskriminalitet være tverrfaglig, tverrpolitisk og tverretatlig. Helt avslutningsvis har jeg lyst til å si at jeg synes ofte at debatten om et seriøst og anstendig arbeidsliv ikke trenger å være så polarisert som jeg synes ofte opposisjonen legger opp til. Det er ikke konstruktivt at man i debatter og offentlige ordskifter blir tillagt meninger og holdninger som vi slettes ikke kjenner oss igjen i. Vi trenger jo ikke være enige om alle detaljerte tiltak, men vi må samarbeide. Det er tverrpolitisk enighet om å rydde useriøse aktører av banen og komme sosial dumping og arbeidslivskriminalitet til livs. Derfor bør vi tilstrebe å la den gode konsensustradisjonen vi har erfaring med være rådende i kampen for et ryddig og seriøst arbeidsliv. Kampen mot svart arbeid og arbeidslivskriminalitet må føres igjen og igjen med stadig nye virkemidler. Og skal vi lykkes i arbeidet, er vi avhengig av at myndigheter, partene i arbeidslivet og bedrifter står sammen. Takk.